Okay, da. Nå har vi kommet til 2. mai. Jeg nede igjen. Vi jo nede flere ganger I uken nå for å se hvordan det ser ut. Men nå jeg på veien ut. Jeg skal ta deg med, så kan du se hvor langt vi har kommet her. Det jo gått I hvert fall en liten stund da, siden vi var her sist, så jeg gleder meg til å se det. Kom igjen! Ja, og her står den gamle manifolden. Nå har vi skiftet en manifold. Måtte få ut den gamle, den jo sprukket. Og så viser det seg altså, det var jo ikke eksosrør her heller, eller eksospotte, så den har vi også bestilt nå. Kommer til å bli nydelig når vi får vannkappet på eksosen. Motoren kommer til å få en helt annen lyd. Så vi gleder oss til dette her. Ja, vi får ta den vanlige, får bare vise litt. Det jo nydelig her nå. Sommeren I ferd med å komme, det 10 varmegrader. Vi går her på dekket her, ja. Hei, hei. Nå har vi nesten fuget grubbe her, da. Nesten alt fuget. Kan se opp I taket her også. Nesten hele taket. Nesten hele soldekket nå. Tatt. Nye såkanter. Nå begynner det kanskje å linje nå her. Her. Her også. Her kommer det nye toaletthuset. Det blitt satt opp. Ser ikke passe kjempefint. Så da vi kommet ned. Og her for å få inn forskjellige ting. Så skrur man bare av hele veggen på motorrommet. Og da det veldig lett å komme ned. Her kan vi jo filme litt etterpå. Nå kan vi se hvordan det ser ut her nede. Mens her oppe, I det som nå skal bli restaurant, her begynner det virkelig nå å se ordentlig ut. Se her. Takene. Her det blitt malt en gang. Her dekket skal jeg bare slites litt I rand på oversiden her. Her begynner det virkelig å se alt ut. Til med kjøkkenet innom mot kyssa, så jo nå han ut og se her. Nå det tatt ut de også, flinke gutter. Tatt ut de gamle koene, for her kommer et skap foran. Så her sveiser bare på en plate. Og der står de. Ser som et par briller, men de nok større enn som så, altså. Og her har vi nå fått flyttet tørset den brandpumpen der, sånn. Her ser det veldig fint ut oppover hele den her nå. Og bakover her det I orden. Ser bra ut. Her. Og her kan du se lysegrå. Det ganske bra ut. Så har vi stilt 40 sommer som skal monteres. Må bare ta litt film her, da. Bare så vi kan se hvor nydelig det blir, altså. Se på dette her nå. Herlig. Og så nå har vi flyttet styrhuset bitterlig fra han. 50 bakover. Slik at vi kan få en liten passasje på forsiden her. Sånn at når man... Det går an å gå plutselig av turisten. Her det nå. Ja, se her nå. Her bare... Og der har vi de nye linjene. Ferdig frest. Og se her, nå dolvorene lagt av føreveien bakover her. Dette ser veldig fint ut. Nå vi... Nå snakker vi, altså. Se her nå. Nå vi bakover hele her. Og her har Lasse holdt på. Så vi får en fin bue på slutten her, ja. Ikke den gamle firkantede delen. Så her holder vi på nå forover. Og der Birger oppe, jo. Og der ser vi Birger. Hvordan har du det, Birger? Jeg må filme deg litt her.
Men nå begynner det å se bra ut, Bigger. Og se, der Lasse. Der kommer han ut. Skal vi se, han litt stor. Lasse litt stor til å komme ut av luken. Men der har vi den. Hallo, Lasse! Nå har du vært flinke, Lasse, i helgen. Ja, hva skal man gjøre? Får jo bare pisk.